sovnet først. Nei, det var jeg som sovnet først. Dere to stopper og krangler. Vi går oss en tur heller. Oi, hva er det som skjer? Hvorfor rister det sånn at de gjorde selv, eller? Få gå ut og se. Hei, Tonje. Hei. Hallo. Hei. Kjekt å se deg igjen, Tonje. Kjekt å se deg alle. Men hva som skjer her? Jeg har hørt en lyd av en ristelyd. Ha ha ha. Nå skal jeg litt av min hem for Tonje Teigen til your YouTube-account til 89. Alle sammen, hør her, vi er nødt til å stoppe meg all. Vi må lage oss en ring. Nei, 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 wow! Yippie! Da har vi seiret, Myal! Vi må feire! De skitungene der har fått meg til å havne på gallhøy piggen og jeg skulle ta over Tonje Teigen sin kanal. Og jeg mislyktes igjen. Kanskje lykkes en dag. Ha ha ha!